I dag. Lagene gjør sine siste forberedelser. Ørn må jo vinne I dag for å ha fortsatt liv I opprøksdrømmen. Halsen har spilt seg selv ut av den kampen, men fortsatt en god sesong av hjemmelaget. De har vært med helt der oppe. Ørn avhengig av at noen resultater går deres vei. Sola, kampen den spilles samtidig. Skal vi se om vi klarer å få noen oppdateringer, I hvert fall til pause på den kampen, for å se hvordan det går for, for Ørnlaget. Det gjestene som skal starte med ballen. Da vi gang I, her I Bergeskaven. Ørn rett I angrep på sin venstre side. Blir brutt. Lang ball opp på Olsen. Får ikke kontroll på den Olsen. Frispark til hjemmelaget. Simen Antonsen opp mot Olsen. Jager den ballen Olsen, lager frispark I duell med gjestenes Thomas Knudsen. Greit det frisparket. Legger Hanna Yrgen på den her. Setter I gang kort. Vil spille seg ut Ørn. Så må Vieira få den opp. Ender I beina på Suarez, men får ikke kontroll på den Ørn-spilleren. Ja, det et greit frispark til Halsen. Drar I trea der. Godt besøk til Bergenskjøen I dag. Fine forhold. Det sola skinner og rett og slett en fin dag for fotball. Thomas Utte Jensen. Tar med seg Temte Hansen. Helt tilbake til Hettevik. Starter med nytt en Ørn. Det Røsholt som oppe og lager frispark for Halsen. Kom ut! Kom ut! Helt hjem til Vieira. Ut til opptunnen på kanten her. Ja, sorry. Ballen gikk rett I kommentatorbua. Opp mot Mosquera. Vinner ikke den duellen, det Ørnspilleren som gjør, men Støvland plukker opp ballen. Antonsen vender hjem, tar med seg Bergli. Nå stopper kollega Stender. Opp I beina på Diserud. Ja, ingen av laget får helt å flyte I starten. Ja, hadde han fått en ball, så hadde han plass der for Suarez. Temte Hansen ut på venstre. Folk I boks.
Skal vi få slått med den da? Nei, gjør ikke det. Vender inn til Risnes. Suarez. Har støtte i temptansen, bruker også det. Risnes prøver å tre den igjennom til Bjerknes. Avslutningen av den ufarlig. Ja, stender kontroll. Kaptein Bergli. Bergli spiller inn sentralt til Støvland. Ut til Mosquera på kanten. Antonsen overlapper. Mosquera går inn. Ja, prøver å tre den gjennom til Dieselvervel som på løpet her, men gjestene får muligheten. Opptun får han kontroll på den etter hvert. Har på seg Mosquera. Ja, innlegget. Den blir heddet unna av Stender. Jeg tror det var riktig. Blir lempa inn igjen. Det gjestene som plukker. Stemte Hansen tar med seg, ja, blir realisert hjem. Olsen jager på den. Ja, Bergli en god jobb der. Får klarert unna. Blir et frisparktøren. Litt mye holding i trøya. Ja, så blir den ballen spilt bak Brovinia. Mosquera kan bryte for hjemmelaget. Diser du vender hjem igjen. Blir et frispark til Henrik Røsholte. Vi gjerne har et fordel av ballen der, Halsenbenken. Frisparket blåst. Ja, fine kombinasjoner av hjemmelaget. Ja, får ikke helt tak i den, Disserud. Det blir en corner. Flyttes stopperen opp. Det Antonsen som skal ut og slå corneren. Innoverskudd fra Antonsen. En arm i været. På første stolpe. Den går rett i blokka. Får en ny mulighet. Fortsatt i blokka. Heddes inn. Ja, der er Vieira og fanger den. Prøver å sette i gang kjøtt på Suarez. Erik Andreas Strøm får hedda den ballen ut. Ja, prøvde kjapt på Suarez der Vieira. Kom fram. Det har vært en mulighet, det. Bra defensiv. Skuera bryter. En upresis passning. Støvland for hjemmelaget. Ta med seg Stender. Bra, rolig, Ivar. På Moskuera. Det en god ball. Helt ned på cornerflagget. 1-1. Bruker han litt lang tid, får på seg flere innlegget, slått han likevel. Tiserud får avslutta da.
prøver å spille gjennom Røsholt, men den blir blokkert.